Sirkulasjonssystemet består altså av hjerte- og blodåresystemet. Vi begynner med hjertet, et svært sentralt organ, og det er plassert i brysthullen, eller thorax, bak brystbenet. Hjertet består av to forkammerer, atrier, og to hjertekammere, ventrikler. Kammer eller hulrom brukes i mange sammenhenger i anatomien. Vi har fire klaffer eller ventiler i hjertet. Hjerteklaffene fungerer som ventiler i åpningene mellom forkammerene og ventriklene, samt mellom venstre ventrikkel og aorta og mellom høyre forkammer og lungearterien, eller pulmonararterien som også kalles. Så har vi klaff mellom høyre forkammer og ventrikkel, og de har seilformede strukturer. Og så har vi klaffen mellom venstre forkammer og ventrikkel, og den kalles mitralklaffen. Den har også to seilformede strukturer. Og så har vi klaffen mellom venstre ventrikkel og aorta, aortaklaffen, og til sist klaffen mellom høyre ventrikkel og lungearterien, pulmonalklaffen. Så har vi blodårer, arterier, det er blodårer som fører blod fra hjertet, og så har vi vener, blodårer som fører blod til hjertet. Vena cava inferior og vena cava superior, de tømmes i høyre forkammer. De kalles også øvre og nedre hulvene. Aorta, det er altså fra venstre ventrikkel og ut i kroppen. Og pulmonarterne, fra ventrikkel, deler seg to og en til hver lunge. Og pulmonalvenen, den går fra lungene til venstre forkammer, to årer fra hver lunge. Hjertemuskulaturen trenger oksygenrikt blod for å fungere og gjøre jobben sin. Dette blodet kommer fra kransarteriene, eller koronararterne, høyre og venstre med forgreninger nedover hjertemuskulaturen. Koronararterene løper ut fra aorta, like over der hvor aorta kommer ut av hjertet. Her har vi anatomien til hjertet. Tegningen til venstre viser årene, vener og arterier, og fettvevet, eller støttevevet, det er det gule, rundt hjertet. Man ser også pulmonararterien, pulmonalvenen, øvre og nedre hulvenet, og aorta med avgreininger til hodet og armene. Bildet til høyre viser et normalt hjerte som veier 375 gram. Normalt veier hjertet til en frisk mann mellom 250 og 400 gram. Hjertet er omsluttet av perikard. Perikard består av to lag, et ytre og et indre lag. Mellom lagene finner man en væskefylt hulrom, perikardhulen. Dette væskefylte hulrommet gir hjertet fri bevegelsesmulighet hver gang det slår, slik at det blir minimal friksjon. Man kan sammenligne perikardet med en oppblåst ballong og den knyttede neven, som i bildet til høyre her, med hjertet som beveger seg, altså dunker og slår, mot ballongen. Ballongen, eller perikardet, med den væskefylte spalten, absorberer støtet fra slagene. Figuren til venstre viser et utsnitt av ventrikkelveggen. Ytterst sees perikardet med sine to lag med væske mellom. Så muskulaturen, og innerst finner man endokardet. Endokardet er i direkte kontakt med blodet i hjertekamrene. Myokardet er selve muskulaturen i hjertet og utgjør det meste av veggen i ventrikkelen, særlig i venstre ventrikkel. Her har vi et bilde som viser lengde og tverrsnitt av hjertet. Til venstre, snitt gjennom hjertet i frontalplanet, altså sett forfra. I tillegg til strukturene nevnt tidligere, finner vi noen tråder, bånd, som går ut fra tiskuspidal og bikuspidalklaffene. Disse kalles choidea tendina. Disse båndene er festet til en type muskler som kalles papillemuskler, og som er en del av ventrikkelmuskulaturen. Til høyre ser vi tverrsnitt gjennom hjertet, sett ovenfra. Øverst ser vi fire bindevevsringer, og de representerer festeanordningene for klaffene. En ring for hver klaff, eller ventil om man vil. Disse ringene sammen med klaffene utgjør det man kaller hjertets fibrøse skjelett. Klaffene er konstruert slik at blodet bare kan strømme en vei gjennom dem, det er enveistrafikk. Åpningen og lukkingen av klaffene skjer på grunn av endrede trykkforhold på hver side av klaffen. Det er en passiv prosess. Høyt trykk i forkammene fører til at seilstrukturen i klaffene i ventriklene presses fra hverandre, slik at blod fosser fra forkammerene til ventriklene. I ventriklene er seilene festet til muskulaturen via choidea tendina og papillene slik at klaffene eller seilene ikke kan vrenge seg og forsvinne inn i forkammerene. Det samme gjelder klaffene i pulmonararterien og aorta,
som de ikke har slike bånd til muskulaturen. Når trykket øker i ventriklene, presses klaffene fra hverandre. Og når trykket synker, stopper klaffene hverandre i å vrenges ned i ventriklene fordi klaffeendene ligger mot hverandre og forhindrer vrengning og tilbakestrømning av blod.